koselig. Så ekte. Hvem var det da? Det er kjæresten min. Gunn. Gunn? Jeg tenker jeg skal sitte oppe i den stampen her med en dritkjekk fyr. Ja, jeg går ikke opp i den stampen. Nei, men jeg tenkte ikke på deg, Poppy. Jeg sa kjekk fyr. Nei, men... Ja, jeg hørte rykter om at skilsmissehytta har solgt, ja. Ja, men din skilsmissehytta. Heter den det? Vi har bestemt oss for å kalle den Lykkehytta, vi da. Heter Herman Lykke da, eller? Tok livet av kona si, han, vet du. Kvarterte den inn på hytta og groven den ut, utover bakhaga. Kvitt! Nei. Vi håper at dere kan komme med noen råd om hvordan vi kan lykkes med hotell her i kommunen. Nei, men det kommer til å bli vrient, vet du, for folk er interessert i hytter her oppe, og de er ikke interessert i hotell. Og restaurant. Og restaurant. Ikke alt det. Sånn snittkontor eller... Nei, ikke noe sånt i det hele tatt. Selvbetjening. Nei. Buffet, koldbord, snittebord, stående mat, stående buffet. Det blir buffet, hvis det blir noe. Passer ikke den perfekt her? Ja, hva sier du, Jarle? Passer den egentlig inn her? Det er en katt. Altså, jeg tror vi kommer til å få det så gøy sammen. Lykken finnes på vår, bare ikke der. Jeg tror...